Johansson tagning 1. 5 miles per hour. Och där har vi då den nya världsrekorden 16:40:15:46:6. Och här står då den annan norske guldmedaljör under leken i år. Skjøteløpet är nog helt färdig. Det sista paret håller på ända, men det är ju säkert nog att Knut Johansson är vinner av guldmedaljen. 42, Johansson take 2. När vi ser på detta löpe här som du nu har gjort unna. Syns att allt klaffet? Ja, det må jag säga, si, det var full klaff idag. Och som jag sa tidigare så var träckningen och väderförhållanden och formen och isen det var 100% klaff idag. Sånn som dere gutta på kammer så får jag väl säga, si, hade dere regnet med på förhand dere skjøteløpere att det gikk an å gå en 10.000 meter så fort? Nej, vi hade det var väderförhållanden som faktiskt gjorde det här. Jag hade inte tippat någon, men vi hade hoppat på en medalj på rommet. Ja, det är klart. Det är Roald och 16 och jag, så vi hade hoppat att det skulle ske något, men att det skulle bli 15:46. Det hade ju ingen drömt om, ska jag tro. Under 16 i det hela tatt var det kanske nog så lite. Ja, det var lite rimligt, ja. Nå har du hållit på gott på skøyter i många år. När började du egentligen? Jag började i 49-50, började jag 14-16 år. Ja, jag skulle. Ja. Och så var du med i juniormästerskap och grejer? Ja, var med. Gick 2 år i 14-16 och gick rätt upp, gick junior B och junior A och blev nummer 2 i juniormästerskapet i 1952. Du har aldrig klart att bli juniormästare? Nej, det har jag inte makt. Jag fallt på 5000 gången. Då hade du blivit alltså. Mulig. Ja. Jeg husker at første gang jeg merket deg som virkelig storløper, det var i Norgesmesterskapet ute bort i Skien. Skien i 53, ja. Det gikk sammen med Ivar Martinsen. Da gikk du en veldig god 10.000 meter, husker jeg. Ja, jeg gikk likt eller et tiendel dårligere enn Ivar på 5.000, og så slo jeg en i sammenløp da på 10.000. Ja, det var jo... Det var i 53, ja. 53, ja. Og så var det da 54, det var da Hjallis kom tilbake igjen. Ja. Da var det liksom ikke noe å gjøre med han. Nei. Men så fra da, så har vel du en... Ja, jeg ble den beste nordmannen på 10.000 i landskamp mot Sovjet i 54. Ja, det ble det, ja. Ja, det var liksom... Så fra 55 så var det liksom du som har spilt første fiolin. Ja, det har jo vært det. Du har vært norgesmester hvert år, bortsett fra et år da Roald ble mester, ja? 56, ja. På Hamar. Ja. Og videre nå, da? Videre nå, ja. Nå kommer vi hjem nå, så er det husbygging igjen. Og så er det å gifte seg i juni måned. Ja. Og da begynner jo et nytt liv, får han si. Nye forandringer og gamle vaner må legges bort. Ungkarsvanene, håper jeg. Da blir det kanskje vanskelig å sette nye verdensrekorder. Ja, da får han se hvordan tida blir. Det blir jo noe annet å gå inn for da, skal jeg mene. Sånn som dere gutta her nå, holder dere noen spesiell fest og ha det moro når det blir en nordmann som vinner? Det har jo hatt Roald allerede. Ja da, først har vi en liten på rommet, og siden så har de norske attachéen Blom og kompani, de har da leid en hytte her, hvor det er fest for alle medaljevinnere, enten det er ski, skøyter eller hva det er for noe. Nå skal du til Pers i dag, ja. Nå skal jeg til Pers i dag, ja. Og så får du en ny flom med telegrammer gå ut fra? Ja, det er mulig det blir noen. Du har jo en sånn personlig sekundant, du knuser i Torbjørn Kåstad. Ja. Har du snakket med nå etter løpet? Å ja da. Ja, det. Hva sier han da? Jo, det er Fennedal, sier han. For en gangs skyld så sprengte jeg tabellen hans, og han hadde ikke mer enn til 57. 16:15:57. Jeg synes faktisk han holdt en finger opp en gang, eller var det, det var Holten jeg så forresten? Holten, han skulle rope rundetidene, og så skulle da Kåstad vise finger. Ja vel, ja, så det var rundetider Holten holdt på med. Ja, akkurat, var det han holdt på med. Ja vel, ja. Eller jeg merkte han hadde en finger i været, skjønner du? Ja. Da er jo sannlig satt på en optimistisk rundeskjema. Ja. Nei, ja, det var, han hadde en 15-57 tabel, og så da ble det jo 10 under, og da er det... Da vi pleier som dere å skifte tabellen når det er 500. Ja. Men så hadde vi ikke noen bedre, og da var det uvanlig. Den, ja. Ja. Ja, takk skal du ha. Jo. Gratulerer. Jo, hjertelig takk for det.